ble nummer 9. Nummer fra Sakopane. Flink til å slå i underlaget, kanskje litt for mye. Ja, men dette litt fort ned på slutten. Og blir litt tung i ladingen også, så han får en dårlig avslutning. Halvmeter lengre enn landsmannen Krustoff Metus. Får 26,5. Til karakterer på 4x17, 1x16,5. Så veldig jevne og fine vindforhold så langt i konkurransen. Det er så de vindstille. Det er ikke trekk engang.